vet hvor mye jobb dere har lagt ned i det her. Det kan jeg faktisk si. Vi vet hvor krevende det har vært, og hvor viktig det har vært, og vi veldig imponert det dere har fått til. Så jeg skal komme litt tilbake til betydningen av det faktisk, fordi det ikke å kjimse av hvor viktig dette har vært i denne pandemien. Men kanskje ta dere litt tilbake da, til mars 2020, fordi da husker jeg veldig godt hvordan vi da hadde en begrenset prøvetakingskapasitet og analysekapasitet i Norge, og i løpet av mars måned, frem til 31. mars, så var det 4800 personer som hadde testet positivt i Norge for koronavirus. Det viste seg ettertid at det sannsynligvis var 50.000, og ikke bare 5.000. Og vi hadde faktisk flere registrerte smittetilfeller i Norge, bare selv det lille tallet, enn Sverige, når vi gikk inn i april. Så vi var et av de landene som ble truffet hardest faktisk av denne bølgen, den første bølgen. Mange reiste hjem fra Alpene, og dette fikk faktisk ganske store konsekvenser. Heldigvis så ble det håndtert både med nedstengning som jo var veldig effektiv, men også med at man da raskt begynte å rigge et system for en litt mer langvarig pandemi, fordi alle skjønte at dette var ikke over bare på noen uker, vi måtte ha et godt system. Så dette med å bygge denne kapasiteten, det begynte man med i mars i fjor. Og det har vært jobbet hver dag siden det, ulike steder med dette, ikke minst ute i sykehusene. Og dette målet, litt hårdete målet egentlig, må vi si igjen, med liksom 5% av befolkningen i løpet av en uke, det var jo et mål som ble kommunisert allerede i april i fjor til kommunene, nettopp fordi vi visste det kunne komme store utbrudd som måtte håndteres. Det var aldri meningen at, eller aldri noen som trodde at vi nødvendigvis ville måtte gjøre det i hele landet samtidig, men man måtte kunne gjøre det kanskje i regioner, og i hvert fall i enkelte kommuner. Og det har jo vært perioder hvor det har blitt analysert mer enn 7-8000 prøver faktisk, eller 7-8% av befolkningen på en uke i visse kommuner. Det dere har gjort, det har jo vært, i tillegg til det at man tar prøver ut i kommunene og smittesporer, så er det dere har gjort. Det er det som har gjort at vi har klart å håndtere disse tre smittebølgene i Norge så godt. Både andre og ikke minst den tredje bølgen ville vært mye vanskeligere å håndtere hvis ikke vi hadde det systemet da opp og gå. Så det fortjener en stor takk. Vi får bare satse på at noe av dette setter seg og blir brukt nå videre. Dere får en god kapasitetsøkning her, som helt sikkert vil være mye verdt i tiden fremover. Og så har vi fått gode IKT-systemer som kan gjøre at dette faktisk får funksjon utover bare det laboratorietekniske. Og så får vi bare håpe at vi nå kan bruke momentet inn i høsten til å få disse ting til å sette seg. Sånn at vi må starte helt på nytt igjen neste gang, men at vi kan bruke disse ressursene som er lagt i dette her til å fungere godt også i fremtiden.